Nå skal vi lage verdens beste burgere. Det er utrolig enkelt. Det viktigste med burgere er å egentlig preppe eller gjøre klart, ferdig alt som er nødvendig. Så hvis du skal ha salat og ost og alt det der, ta, hakk salaten, skjær agurken og tomaten og gjør alt klart slik at den er enkelt å montere eller sette sammen burgeren når den er stekt. Til burgeren så rigger vi opp til direkte varme. Vi ønsker en veldig høy varme som dere ser. Og så tar vi, og når den er god varm, så legger vi burgerne direkte på. Vi rører ikke burgerne før de er ferdige. Og jeg skal vise dere hvordan vi ser det. Disse her er gourmetburgerne til grillet. Nydelig. Jeg ser det. Vi lar disse her kose seg. Vi rører dem ikke, vi snur dem ikke, før det begynner å piple med kjøttsaft på overflaten til produktet. Så lenge vi bruker en høy varme, så er det ikke nødvendig å legge ned lokket. Bare la den kose seg. Så kommer vi tilbake om 2-3 minutter. Og når det er gått noen minutter, så begynner vi å se at kjøttsaften begynner å piple over. Nå har jeg ikke rørt noen ting enda, men nå, dette her viser oss at det er på tide å snu burgeren. Så vi bare snur forsiktig. Og der ser du at vi har fått nydelig grillstriper i burgeren allerede. Og så setter vi til det begynner å piple over med kjøttsaft igjen. Og da er den medium stekt. Skal vi ha det godt stekt, så venter vi et par minutter til. Eller til steketermometeret viser 70 grader. Og nå ser det ut som burgerne er ferdig. Det pipler litt over med kjøttsaft. Jeg venter et par minutter, så det kan vi egentlig ta av grillen nå. Og så er de klar til montering. Velbekomme.